Hva er det dere driver med på denne gruppa her da? Nå lager vi animasjonsfilm. Fordi dette er animasjonsfilmverkstedet. Så nå er vi godt i gang med å lage en film. Som, hva heter filmen? Svenske, norske, nordmann og grisehuset. Har du hørt den historien før? Ja. Synes du det er kjekt å jobbe med dette da? Ja. Hva er det kjekkeste da? Å animere den. Hvordan gjør dere det da? Vi tar bilder for bilder og legger de sammen når vi er ferdige. Det er vel det som blir kalt stop motion, ikke det? Jo, det er det. Det er veldig enkle redskaper vi gjør, sånn, så ungene lærer det kjapt med en gang, og så kan de faktisk gjøre det hjemme etterpå. Så det er veldig gøy. Prosessen da, det er at vi har en sånn boks her med en sånn lyskilde inne, som lyser ned på den, det bildet vi har lagt her nede da. Og så har vi da figurer her som vi beveger på, og så vi tar ett og ett bilde på iPaden vår her. Og så når vi setter disse bildene sammen og spiller de av, så blir det en spillefilm. Ja. Jeg legger dere på musikk og sånt også, eller stemmer, eller hvordan er det dere som gjør det? Ja, så ungene legger jo på stemmene for disse figurerne, de skal snakke. Og så legger vi jo på musikk og lydeffekter. Og det som blir mye av her, det blir jo masse prompelyder, fordi dette er jo en vits som går om en... om hvem som kan være lengst i grisehuset da, sant? Så da må vi legge litt ekstra jobb i på effekter og grisefiselyder, for å si det sånt. Hva er det dere gjør her for noe da? Jeg skal lage en sånn greie. Spå? Ja, en spå. Hva skal den bokaste? Hæ? Hva skal den bokaste? Til å spørre folk, og så skal de liksom velge et farge. Og så tall, og så når de har trekt, altså når de har valget tre tall, så skal de velge en til. Og da skal jeg åpne den, og da er det noe som står der inne. Og da står det for eksempel, du er fin eller du er kul. Veldig trivelig. Og her ser det ut som du klipper ut en blomst. Skulle bare kunne vist kameraet der. Ja, det er en liten... amatørblomst, som skal være med i produksjonen på animasjonsfilmen. Så her er det full produksjon. Det er viktig å være stødig på hånda da. Ja da, jeg tror ikke at det er akkurat her helt det fineste motrykken jeg krevde, men vi prøver å følge strekene. Er det du som har lagt alle figurerne og sånt, eller? Nei, vet du hva? Jeg har jo ikke lagt noe særlig. Det her er ungene som har lagt alle figurerne, så de er jo superkreative. Det er liksom både foran og bakkamera alltid på seg, de er jo med i hele produksjonen. Hele produksjonen, de lager manus, de kommer opp med ideen og setter plottet, og så de er utrolig flinke til å være kreative og med her. Så vi voksne er bare litt grann pådrivere og dytter i rett retning, men det er ungene som er produsentene bak her.